Hei sann, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så skal jeg ta dere med på en liten pakkevideo. Jeg skal begynne å pakke til Drammen, fordi på onsdag så drar vi med BC til Drammen for å ri Baltic Cup. I dag det mandag, men jeg skal begynne å pakke allerede i dag. Og grunnen til at jeg begynner å pakke allerede i dag, det rett og slett fordi at for det første så skal jeg rekke en god del ting. Det ganske travelt nå de dagene før vi drar, så ja, jeg må bare pakke ferdig og bli ferdig. Jeg har jo allerede ridd, i dag det jo mandag som jeg sa tidligere, jeg har jo allerede ridd BC på bakken tidligere i dag. Og så i morgen så skal jeg longere henne, og så på onsdag så drar vi jo, og så skal jeg ri BC på bakken når vi kommer frem i Drammen. Så det derfor jeg pakker alt av utstyr nå, allerede på mandag. Så ja, men jeg tenker at jeg setter i gang. Stallen oi, hva det som datt ned? Jo. Stallen sykt rotete, det flaut, men jeg kan vise dere. Så sånn her ser min skjærestall ut. Det så kaos her. Her det skjære stemskapet mitt. Jeg kjempefornøyd med det. Så ja, jeg må brette opp den greia her, sånn at jeg kan få åpnet døren og sånn. Men ja, jeg tenker at jeg skal gjøre det kjapt. Jeg må bare vise, for jeg ganske proud. Den her kassetingen har jeg laget selv. Oppi her så har jeg alle bandasjene mine. Jeg har faktisk gjort alt helt selv. Og så det her skoene til BC, og det her skoene til Tia. Så det synes jeg var litt cute. Og så jeg finner bare 3 sånne her. Jeg mangler en. Prank. Den ligger der. Ja, det var ikke det et problem likevel. Og så må jeg ta bort den greia der. Eller knust, som dere ser. Men ja, det ganske stort, så jeg kjempefornøyd. Jeg tenker at jeg skal begynne å pusse litt utstyr. Jeg har allerede pakket dekken forresten. Det glemte jeg å vise. Men det begynte jeg med i går, og det litt derfor det kaos her også, fordi at vi måtte jo ta frem stemskapet, for det sto jo i hjørnet der med masse greier oppå seg. Og så har vi begynt å finne frem litt vinterdekken og ting og dekken jeg skulle ha med, så da det derfor det så rotet der, så det ikke helt random. Her I hvert fall de dekkene jeg skal ha med. Det et sånn Kentucky-dekken-ting, med sånn pusehals, og så skal jeg ha med en sånn liner og en sånn, jeg vet ikke hva de her heter, men det helt tynt, det bare fra over lineren. Og så skal jeg også ha med sånn cooler-dekken, hvor enn det ble av. Det her, for det sånn tynn mesh, liksom. Så det litt deilig å stå med. Jo, og så har jeg også med et sånn der vaffeldekken. Og så tenker jeg at BC skal reise, eller ha på det her på hengeren. Fordi at sist jeg sjekket, så stod det at det var mer sånn 14 grader og regn. Men herregud, hvor egentlig telefonen min? Jo, det var liksom helt 14 grader og regn, så men jeg kan jo egentlig dobbeltsjekke, fordi det jo litt sånn om jeg skal pakke det dekken eller ikke. Men det blir mer og mer ryddig her jo mer jeg får pakket. Det litt derfor jeg ikke har orket å rydde heller, fordi at det jo ikke noe vits å rydde, eller når jeg først får pakket inn alt utstyret, så det mye lettere å rydde. Ja, det meldt regn og kaldt. Så da tenker jeg at det blir passer fint med et ullteppe på hengeren. Så ikke å bli kald eller noe. Jeg tenker kanskje at jeg begynner å pusse salen. Jeg bruker den her fra stubben. Den amazing. Så ja, jeg skal I hvert fall prøve, eller planen å liksom vlogge når jeg I Drammen, men vi får se om jeg klarer det, fordi jeg skal jo konsentrere meg også. Men jeg skal gjøre så godt jeg kan, og jeg håper virkelig at jeg får satt sammen en vlogg. Men jeg litt usikker på om jeg liksom skal lage en vlogg per dag, eller om jeg skal vlogge liksom hele uka, eller dele den opp I 2. Det spørs jo også litt hvor lang den blir. Men ja, det får jeg finne ut av egentlig. Men jeg håper I hvert fall at jeg får filmet masse derfra. Og lagd content. Ja, jeg kan jo også meddele at jeg har
sluttet på skolen. Nei, jeg har ikke sluttet, eller jeg har sluttet, men jeg har... Greia at jeg jo 09, for de som ikke visste det, men jeg i hvert fall 09, og 09 begynner jo på eller 09 begynte jo på videregående nå etter sommeren, inkludert meg, og jeg gikk... Og det her jo noe jeg har tenkt på veldig, veldig lenge, men jeg gikk i hvert fall en dag på toppidrett, for jeg søkte og kom inn på toppidrett, og tenkte at... Jeg tenkte sånn her at egentlig så var jeg ikke keen på å gå på videregående i det hele tatt, rett og slett fordi at jeg jeg har jo lyst til å drive med hest uansett, og det hest jeg har lyst til å holde på med, og YouTube, og jeg satser ganske mye på YouTube da. Så der var det at tiden går ikke opp, og vi begynte jo på skolen 8:20 og var ferdig på skolen 15:20. Og en sånn, det hadde aldri bare gått opp for meg i hverdagen og i hvert fall ikke nå som vinteren kommer, og det blir mørkt tidlig, og sånne ting. Den hverdagen går bare ikke opp i det hele tatt. Så jeg var der jo første skoledag bare for å se, for det jo litt sånn, for det første, hvis du ikke møter opp første skoledag, så mister man jo plassen sin, om det litt cap, eller jeg føler egentlig at det litt sånn kødd. Men uansett, jeg kom i hvert fall første skoledag da, bare for å se igjen om det var noe for meg. Og da så jeg jo at en timeplan her ikke helt kommer til å passe med mitt liv. Skal vi se, prøve at dagene går ikke opp i det hele tatt, som sagt. Så da prioriterte jeg valgte å si opp plassen min på toppidrett, og så har jeg heller valgt at jeg kommer til å ta opp fag, eller jeg kommer til å gå som privatist. Rett og slett, for da kan jeg jo bare møte opp til eksamen og jobbe hjemme, og det blir mye mer fleksibelt for meg. Og selvfølgelig, det selv om det toppidrett, så var det ikke helt tilrettelagt for toppidrett, for det her var jo på vanlig VGS, eller hva man skal si. Det jo toppidretten var jo mer, det var jo kjempemye gym, og det jo selvfølgelig ikke et sjokk. Jeg skjønte jo at det kom til å være mye gym, men det den toppidretten da var bare, det ikke, for min del da, så ble det ikke tilrettelagt nok for å drive med hest. Det ble bare mer jobb for meg, fordi jeg tror man fikk 3 timer totalt for å være i stallen, og det holder ikke, 3 timer i uka totalt for å være i stallen, og det for min del så holder jo ikke det når man slutter så sent, og jeg kommer jo til å være helt utbrent så da som sagt så sa jeg opp plassen min og har heller valgt å fullføre videregående som privatist, som selvfølgelig har føltes litt sånn risky, eller litt sånn føles litt crazy men jeg veldig fornøyd med at jeg tok det valget, og faktisk ikke har gått på videregående, eller at jeg sluttet på videregående. Det jo en kjempestor skole, og jeg tror jo absolutt at jeg sikkert hadde trivdes der. Men det jo litt sånn prioriteringer og hva jeg på en måte vil gjøre sånn langsiktig i livet da. Og på en måte, jeg jo veldig sånn, jeg synes det gøy å være sosial, jeg synes det gøy og koselig å være med folk, men det jo litt sånn, jeg pleier jo jeg prioriterer jo hestene og litt sånn, det jo ikke på en måte det drama som skjer på videregående, varer jo kun på videregående, og når videregående ferdig, så gjelder jo på en måte ikke det helt lenger, så jeg følte at selvfølgelig det blir jo det jo ikke så sosialt å gå som privatist, men samtidig så det litt sånn, uansett så kommer jeg jo til å være på stevner. Jeg jo på stevner, jeg jo på Pain Jumper, jeg jo i offentligheten, så det ikke sånn at jeg her, og uansett så det ikke noe problem for meg å ringe eller få noen venninner til å henge med meg, så det ikke det. Det jo bare at jeg ikke på skolen, ikke akkurat med på alt det der, men jeg klarer fortsatt, det fortsatt mulig for meg å være sosial, Det ikke sånn at jeg helt sånn
utestengt i hele verden og bare er helt for meg selv. Det er jo absolutt ikke det som er greia. Så da vet dere det. Jeg er i stallen fra morgen til kveld nesten, og bruker masse tid på YouTube-videoer og satser jo som sagt på det da. Jeg synes jo det er kjempegøy, og jeg er kjempeglad for at jeg har begynt. Er det jo litt sånn, på en måte for min del, så har det jo vært veldig sånn, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal formulere det, men ja, jeg er jo litt sånn, jeg er veldig obs på hvem jeg gidder å bruke tid og energi på da. Og jeg personlig er ikke en sånn person som orker det der drama. Det er ganske mye drama. Og jeg er ikke en person som synes det er sånn kjempegøy. Jeg liker helst at det er fred og ro, og at alle kan være greie, og så er man liksom good. Men det er det dessverre ikke alle som klarer, for å si det rett ut. Så, nei, så da vet dere det. Jeg går ikke på videregående, men har heller valgt å satse på andre ting, og har litt mer langsiktige planer da. Og jeg har jo også, ved siden av YouTube og alt det her, så har jeg jo også en del andre mål og planer og drømmer som er også realistisk å gjøre, og som planen er å gjøre da. Så det er jo ikke sånn at jeg bare slutter på skolen og satser helt på YouTube og sånne ting heller. Jeg har en del andre planer også. Så ja, det er ikke helt sånn lite gjennomtenkt liksom, og bare, ja, sånne ting. Så nei, jeg har mine planer og tanker om det, og ja, jeg er egentlig veldig glad for at jeg gjorde det, og angrer ikke et sekund på det. Så det, ja, nå har jeg i hvert fall pusset ferdig salen. Sånn ble den. Jeg har snurret opp stigbøylene på, altså jeg vet ikke om jeg orker å vaske de, for at de kommer uansett til å bli skitten igjen. Så da kan jeg heller tørke de med en våtserviett før jeg rir, når jeg kommer frem i Drammen. Men jeg har ikke våtservietter heller, så det er enda større problem. Jeg tror jeg skal henge salen øverst inni her. Ja, det ble bra. Dere kan jo se. Den her kunne jo for så vidt tatt en liten runde i vaskemaskin, men ja, altså jeg skal jo bare bruke den når jeg eventuelt rir litt på bakken. Jeg tror jeg bare tar den med for den, eller jeg skal ha den med uansett, men den kunne vært skitten, enda mer skitten. Så. Og så skal jeg pusse den her. Hvis den vil henge der da. Altså, se sånn tid jeg liksom har grisa med mæsj på døra. Det er sånne ting jeg får OCD av. Nei, man skal ikke tulle med OCD, men jeg synes det er litt irriterende. Det er ikke så pent. Herregud, hva er det jeg skulle ha? Så håper jeg virkelig at jeg husker alt, fordi det er jo like nedtur hver gang man kommer frem, og så mangler man ting. Men vi håper på det. Satser i hvert fall på at det blir, altså det er jo det er så lenge siden jeg har vært på overnattingsstevne eller meeting. Det føles ut som det er kjempelenge siden. Jeg tror det sist var jo i fjor, så det er en stund siden. Men ja, jeg gleder meg veldig mye, og jeg og BC, jeg føler at BC er klar. Hun føles veldig fin ut, hun var skikkelig ridbar og fin i dag og veldig rolig. Så ja, jeg tror det blir bra. Jeg satser i hvert fall på å få noen fine runder, og bare egentlig bli litt bedre kjent. Altså sånn, jeg har jo ikke hoppet henne sånn allverdens mye. Jeg har jo vært på en paint jump på 2 stevner liksom, så vi er jo, altså jeg vil jo si at jeg kjenner resten, men sånn, ja, 100% liksom, at man finner alle knapper og alt mulig greier. Så nå tror jeg skal gjøre den her våt igjen. Jeg føler jo liksom at det her med privatist og gå som privatist ikke er så veldig snakket, men det er ikke så mange som gjør det, eller liksom, ja, jeg liksom hører jo nesten aldri om det, liksom, noe som jeg egentlig synes er rart, eller sånn,
Fordi jeg synes jo at hele konseptet med det her med å gå som privatist og ta fag som privatist er jo helt genialt. Eller det er jo mange som går som privatist sikkert, men jeg føler liksom at det er jo ikke snakket om så mye, det er jo ikke snakket om så mye på skolen og sånne ting liksom, men jeg synes jo det er helt genialt, og det er jo ikke det at jeg nødvendigvis har vært på, eller de siste året så har jeg ikke vært på så veldig mye stevner på grunn av at jeg har hatt, jeg fikk jo BS og Bølle liksom, og jeg har jo brukt masse tid på å bli kjent med BS og liksom, vi har bare rett og slett ikke vært klar. Jeg har rett og slett ikke hatt noe hest for å ri stevne hver helg, men, og det er jo ikke det at jeg nødvendigvis rir stevne hver eneste helg heller, men jeg føler jo liksom at jeg vil jo bare ri liksom, eller drive med hest og holde på med hestene. Så det er jo litt sånn, og igjen, jeg tenker jo langsiktig liksom, om jeg ikke driver med hest, så vil jeg jo drive med YouTube eller noe innenfor liksom, jeg synes det er kjempegøy å redigere og lage content og sånne ting. Så selv om jeg ikke liksom, rir stevner hver eneste helg akkurat noe sånne ting, så har jeg jo en plan fremover, og uansett om jeg hadde ridd stevner eller ikke, så kunne jeg virkelig ikke hatt, jeg hadde nok aldri rukket å hatt de hestene her og gå på videregående. Det finnes rett og slett ikke tid nok gjennom dagen til å holde på. Jeg hadde blitt helt utbrent. Jeg vet jo liksom at bare ungdomsskolen synes jeg var alt for lange dager, og jeg synes jo at det tok kjempemye tid, selv om vi sluttet liksom senest 1:15. Så det er jo liksom prioritering litt hva man vil i livet. Man må ikke gå alle de veiene som på en måte alle andre gjør, tenker jeg da. Jeg tenker at man må tørre å satse litt. Jeg synes privatisttilværelsen er veldig behagelig, veldig rolig. Og jeg merker liksom at jeg har jo nå som jeg ikke går på skolen, nå har det jo vært sommerferie også da, så det har jo vært på en måte, det er jo en stund siden jeg var på skolen på en måte, men jeg merker jo liksom at jeg har jo sykt mye mer motivasjon, eller ikke bare motivasjon, men liksom, herregud, energi til å holde på i stallen også, fordi det var jo ganske tungt å ha vært på skolen en hel dag, fra morgen til 1:15, fra liksom tidlig på morgenen til 1:15 i hverdagene, og så skal ut og ri 2 hester og møkke og fikse alt det her. Og jeg får jo så veldig, veldig mye hjelp av mamma også, men igjen så er det jo ganske mye jobb å ha hest, og det tar jo veldig mye tid, så det er jo liksom, men jeg merker jo nå som jeg ikke har vært på skolen på lenge, jeg har jo kjempemasse energi og synes jo det rekker jo liksom å gjøre litt andre ting også, og da har jeg også mulighet, liksom på en måte sånn, også har jeg tenkt på sånn her, eller når jeg gikk på skolen og drev med hest, så hadde jeg jo nesten ikke tid til å være sosial. I vinter så var jeg veldig sosial, men da hadde jo hestene vinterferie og sånn, så jeg rei jo liksom nesten ikke, men på grunn av det var jo masse snø, og det var jo kjempekaldt, og det var ikke noen stevner. Ikke fordi jeg ikke var interessert, men fordi jeg valgte å være veldig sosial, og det synes jeg også var kjempegøy, men jeg ble jo også ganske lei til et visst punkt, for jeg liksom, som jeg sa tidligere, jeg veldig sånn opps på hvem jeg gidder å prioritere og bruke tid på, og jeg er ikke sånn veldig sånn drama person, liksom. Til slutt så blir jeg litt lei, eller jeg blir veldig fort lei. Så ja, det var min lille speech for i dag. Men det jeg egentlig skulle si, var at når jeg gikk på skolen og jeg har jo alltid hatt hest, men liksom, når jeg gikk på skolen og skulle være i stallen etterpå, så hadde jeg jo ikke tid til å være sosial i tillegg. Og for min del så har jo ikke det vært et problem, fordi jeg synes det har vært helt greit å ikke være sosial. Jeg har heller aldri vært en veldig sosial person, rett og slett fordi jeg selv har valgt det. Jeg har mulighet på en måte til å
være megasosial, men jeg har bare rett og slett valgt det fordi jeg synes det er gøyere og mer behagelig å henge i stallen enn å gjøre andre ting da, på en måte. Og det er jo selvfølgelig veldig hyggelig å være med andre folk, det er jo ikke det, men ja, litt sånn prioriteringer da på hva man vil, og da har jo det liksom vært stallen. Men nå har jeg jo liksom mulighet til å herregud, hva skulle jeg si? Nå har jeg jo mulighet til å ta ferdig stallen på morgen og så være sosial på ettermiddagen, for da er jo mine venninner ferdig på skolen også. Så det er jo sånn perfekt oppdeling for min del også. Og jeg er ikke like sliten fordi ja, stallen, skolen og å være sosial går liksom ikke opp. Så nei, det er helt perfekt system for meg. Og så er jo mamma som også er god til å hjelpe meg med skoleting og sånn. Og så har det også vært sånn her, jeg har jo også vært ekstremt skolelei. En ting har jo vært liksom at jeg føler at noen fag har jo hengt litt mer etter i, og det er jo fordi jeg også liksom, ja, i stedet for å pugge til den prøva, så har jeg heller ridd en hest på en måte. Altså, man bør jo, jeg tenker jo at videregående er nok veldig gøy, men igjen, hva man vil prioritere, men hadde jeg ikke drevet som hest, så hadde jeg jo gått på videregående, liksom. Men jeg synes ikke det er kjipt eller noe, jeg synes det er kjempenice, ja. Så jeg har i hvert fall kjøpt, jeg var på Horse når var jeg på Horse? Hvilken dag er det i dag? I dag er det mandag. Jeg var på Horse på lørdag. Kjøpte jeg en ny sånn her for å pusse den pannereima her. Jeg husker et klinsjer. Ja, jeg pleier å bruke hansker når jeg pusser, fordi det er så sterkt og ekkelt å ta på. Eller ikke så ekkelt, men her er den beste og eneste som funker. Kan jeg sånn. Nå ble det veldig sånn stygg vinkel. Men jo, æsj. I dag greier jeg forresten Tia på jordet uten hansker, og det merker jeg på hendene mine, fordi de er jo helt ødelagt. Hun ble jo, altså Tia var helt gæren i dag, altså, hun var megarask, megasterk, og ja, jeg får litt sånne flashbacks, sånn som i dag når jeg er uten hansker. Jeg får litt flashbacks til når jeg hadde Palina, den shetlandsponnien min, fordi at altså etter jeg hadde ridd den ponnien, så var jo hendene mine seriøst skrella. Det var helt tortur. For den, jeg vet ikke om jeg er uten hansker eller hva jeg drev med. Hendene mine var jo helt ødelagt, eller fingrene mine var jo helt liksom skrella etter jeg hadde ridd den ponnien. Jeg skjønner ikke om jeg har ridd uten hansker, eller om hun bare dro sykt mye, men den var jo mega sassy, den ponnien. Så det var en shetlandsponni, hvis jeg ikke sa det. Så det sier seg vel kanskje selv, men da fikk jeg litt flashbacks til det. Tia minner meg egentlig litt om den Palina-ponnien. Ikke det at Tia er så veldig sassy, men sånn, litt sånn prinsesse-diva-ponni, liksom. Tia er jo litt sånn sassy likevel, da. Jeg hater å pusse pannereim, så jeg bare gjør det på den enkle måten uten å grise. Hva er det her nå? Den skal bli shiny. Her er resultatet. Kunne sikkert vært pusset enda mer, men jeg tror jeg pusser det en gang til. Eller jeg kommer uansett til å pusse ordlaget en gang til når jeg skal ri på torsdag, fordi på onsdag så skal jeg bare ri opp på bakken, og da skal jeg jo bruke det ordlaget her. Eller så skal jeg kanskje bruke et annet. Not sure, faktisk. Ja, vi får se, men jeg skal uansett ha med den pussegreia, så da kan jeg sikkert pusse det enda litt mer. Men ja, det ble jo veldig bra da. Det er så satisfying å pusse med sånn brasso på sånne pannereimer. Det er helt sykt, faktisk. Jeg elsker hodelaget til BC. Oi, da datt jeg ned. Men jeg har et Dion-hodelag i hvert fall. Sånn. Nå ser man bedre. Men jeg har i hvert fall
hoppehodelaget der, eller sånn spranghodelaget der. Men jeg tror jeg skal ha med, fordi jeg bruker jo, hvor er det hodelaget? Det her bruker jeg på bakken. Men jeg vurderer å bare flytte over bittet til et annet hodelag. Jeg skal også feste på den her, fra min Lykkeengelhandel. Ser man. Ja. Hvis dere vil også kjøpe sånne her, så kan dere bestille de på Instagram, eller jeg tror også de ligger på nettsida. Hos Lucky Charm Shop, så det er ikke så veldig mange igjen. Så hvis dere vil ha noen, så burde dere løpe og kjøpe. Men de er veldig fine på, jeg kan vise dere. Det er sånn. Som extra luck. Sånn. Så bare, jeg tok av den her Lykkeengen, fordi den passer jo egentlig, men ja, nå ble det den med rose på. Ok, vet du hva, kødda igjen, jeg har ombestemt meg. Jeg skal ha det hodelaget her. Det er egentlig bullesitt, men jeg kan bare klipse det av, og det er jo også fint. Jeg må jo også ha et hodelag å leie med, så da tror jeg egentlig det her er best. Det er jo uten hakere, men det er veldig fint. Så jeg bare tar av den her, og det her hodelaget også er veldig enkelt å justere. Så, og det er ikke akkurat sånn at Bulle bruker hodelag hele tiden, så jeg tenker at det ordner seg. Hvis jeg bare hadde fått av. Og så henger jeg den her på det hodelaget her. Jeg er litt usikker på hvordan jeg skal gjøre det med videoene nå den uka her, fordi den videoen her kommer opp på onsdag, det er jo dagen jeg drar til Drammen. Og jeg har jo som sagt tenkt til å filme der, men jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal gjøre med videoen som kommer opp den lørdagen her, fordi og så har jeg en video i det som jeg kunne laget, men da må jeg lage den i morgen. Så jeg må prøve å få filmet i morgen, så det er ganske hektisk. Men ja, fordi jeg hadde jo egentlig tenkt at jeg skulle liksom filme i Drammen, og så skulle den videoen komme opp på onsdag, fordi vi reiser nok hjem på lørdag. Men jeg tror det er veldig dumt å risikere fordi den skal ut klokka 18, jeg kommer ikke, altså hvis det er dårlig nett eller sånne ting, så er det veldig dumt om jeg liksom ikke får ut den videoen på lørdag. Så jeg må prøve å få filmet i morgen, og så må den komme ut på lørdag, og så kommer det Drammen-content forhåpentligvis uka etter, altså neste uke. Jeg håper virkelig med hele mitt hjerte at jeg får filmet. Jeg får nok filmet, men om det blir liksom en hel vlogg og litt hvordan jeg skal gjøre det er my question, fordi det er litt vanskelig å planlegge det på en måte. Jeg er skikkelig usikker på hvilket hodelag jeg skal ri med, for det her er uansett fint til å leie med uansett, så det er ikke det at jeg har tatt med for mye. Men fordi jeg rir jo med et vanlig rett Nova gummibit på bakken, og så rir jeg på et rett gummi Nova bit. Jeg hopper, men det har liksom pesåringer, så det blir litt sterkere. Men igjen, det er jo gummi, og det er ganske lite på en måte. Det er ganske små sånne ringer ned, så det er ikke så veldig stor forskjell. Men jeg er litt sånn, skal jeg ri med det pesågreiene på bakken når jeg kommer dit på onsdag, fordi at jeg bare føler at hun kommer til å være sykt sterk. Og da er det ikke så gøy å ri på gummibit, i hvert fall ikke når det er liksom 40 andre hester her i tillegg. Og det er ikke det at hun blir så veldig crazy når det er andre hester her, men det er liksom blitt sånn fint med litt kontroll, tenker jeg. Nå skal jeg pusse med brass og greiene igjen. Jeg må også huske nummerlapper, det er sånne ting jeg glemmer hele tiden. Eller, mamma husker det jo alltid rett før vi drar, men jeg glemmer hele tiden å huske det selv, eller jeg husker det aldri selv. Men jeg tror jeg skal ha med eller jeg må ha med 2, sånn at jeg har en til sjabraken og en til hodelaget og grima. Eller hodelaget, da blir det. Oh my god. Får bare sånne småbiter, men sånn skal jeg begynne å
tror vi gjør samme opplegget som jeg gjorde her i sted. Jeg har en følelse på at den videoen her kommer til å bli veldig lang, men jeg har jo jeppet ganske lenge. Jeg selv liker veldig godt å se på videoer som er lange, fordi jeg hater å liksom sette på en video, og så er den liksom ferdig etter bare noen minutter, og så må jeg begynne å lete etter ny video igjen, og ny. Liksom jeg liker at jeg kan bare sette på og slappe av og følge med. De videoene jeg har laget nå, sånn som de fra Pain Jumpen, ble ganske korte. Jeg ville jo egentlig at det skulle bli lengre, men det var så vanskelig å vite. Jeg visste liksom ikke hvor lang den kom til å bli, og så igjen, jeg rei jo, så jeg synes det var vanskelig å liksom konsentrere meg og lage masse prating, men det ble jo mye prating da. Bare kanskje ikke direkte til kamera, men jeg håper i hvert fall at dere synes det var underholdende. Jeg synes de Pain Jump-vloggene ble ganske gøy, faktisk. Jeg er ganske fornøyd. Bitta og sånt kommer jeg til å tørke av når vi er der, fordi at jeg har ikke våtservietter, som jeg sa tidligere. Så jeg får liksom ikke gjort det nå, men jeg gjør det jo før jeg rir. Så det er ikke noe stress. Sånn. Og så må jeg finne noe å tørke av med. Jeg skjønner ikke helt hvordan jeg skal rekke alt før vi drar, for det er liksom, i dag er det mandag, i dag skal jeg pakke ferdig. Og så i morgen må jeg spille inn en video, og så er det jo i tillegg så kommer jo hestene og alt stallarbeidet og alt det som må gjøres uansett. Og så, hva var det jeg skulle gjøre igjen? Jo, jeg må fylle masse høy, fordi jeg skal jo ha med masse høy, obviously, til Drammen. Men bestefaren min skal jo passe på hestene mens vi er borte. Og da skal vi jo fikse høyposer, sånn at han slipper å drive og dra ut høy og sånn. Sånn at han bare kan slenge inn høy si. Så da må jeg jo lage 1 milliard poser, fordi det er jo til Tia og Bulle fra onsdag til lørdag, så da trengs det jo en del høyposer, men ja, men alt det må jeg gjøre ferdig i morgen. Så ja, det er hektisk. Så har jeg har undervurdert litt hvor mye tid ting tar. Skulle vel egentlig vært innom, eller jeg trenger sånne her wet wraps, eller hva det heter. Til Drammen. Så jeg må bare finne ut. Jeg vet jo at Biltema har jo, eller har hatt, men spørsmålet er de liksom knallrosa og zebra mønster på, eller er de basic? Hvis ikke så må jeg kjøre, eller mamma må kjøre meg, eller jeg og mamma må kjøre til Horse og fikse det, eller å kjøpe. Men da må nok det bli i morgen, for jeg tviler på at vi rekker det i dag. Et par med stallbandasjer. Og hun skal også ha back on track på hengeren, og så, fordi hun har jo egentlig, nå har hun hatt stallbandasje på natta, men da kan jeg bare bruke back on tracken, men jeg tenker at jeg bare tar med bandasjer just in case, liksom. Fordi jeg er jo en overpakker, så det hører jo litt med. Nå må jeg prøve å finne en logisk måte å legge det her greiene på. Stevnegardina mi ligger allerede oppi her. Skal vi se, får jeg... Jo, stevnegardina mi ligger her, og så skal jeg ha... Hvis jeg tenker at jeg legger bandasjeplatene der, og bandasjene der, så de her skal med, og så... Jo, jeg skal også ha med et par bandasjer til å rime på bakken. Så jeg skal også ha med de her hvis jeg vil, når jeg rir på bakken. Tar med de i hvert fall. Også fra Kentucky. Sånn. Det ble jo helt perfekt. Skal vi se. Den linse her. Vent da, sånn. Her er det, her har vi belegget, bandasjeplatene, sprangbelegget og bandasjer. Bruker ikke noe bakbeinsbelegg eller noe, og så skal jeg også ha kopper når jeg reiser på henger. Jeg skal prøve å kjappe meg litt,
Men ja, jeg skal i hvert fall legge en pad. Jeg tror at jeg skal, jeg har jappet ganske lenge, jeg tror jeg skal kjøre litt fortfilm nå, og så pakke inn resten. Det jo uendelig å pakke, men ja, prøve å være litt effektiv. Sånn, nå tror jeg at jeg har pakket det meste. Det jo mer, altså jeg skal jo pakke høy og sånne ting, men jeg tror liksom jeg har pakket alt som jeg skal ha med i stemmeskapet. Hvis ikke så kommer jeg fort på det, men ja, jeg tror og håper at jeg har pakket alt. Så skal jeg pakke høy og alt sånn i morgen, tenkte jeg. Liksom i morgen så tar jeg alt ferdig, men nå har jeg i hvert fall liksom pakket og pusset liksom, og gjort den jobben der. Men sånn ser det i hvert fall ut nå. Jeg har sal, hjorter og padden og sjabraker. Alle fra Kingsland. Jeg har jo bare med 3, men jeg tenker at jeg skal bare... Ja, jeg vet, den her også litt crusty. Den kunne jeg vasket, men det syns egentlig ikke når jeg bruker den. Eller det syns liksom ikke når jeg har den på, så jeg tenker at det går fint. Ja, så men jeg tenker at selv om jeg bare har med 3 sjabraker og skal ri litt flere ganger enn 3, så får jeg bare... Eller jeg skal ri 4 ganger, tror jeg, for det blir jo på bakken, og så blir det 3 runder. I hvert fall så bare bruker jeg det om igjen. Oppi her så har jeg alt av... betfiber og sånn. Den her stappfull. Jeg håper det nok. Hvis ikke så tar jeg bare med litt mer, men det burde holde. Magnesium. Og så har jeg med ja, det bakkehodlaget. Eller ja. Grime, eller ekstra grime da. Og spranghodlag. Og så har jeg med meg de vanlige ridestøvlene som jeg pleier å ri med. Men jeg tok med de andre ridestøvlene nå, de fra Palanti, fordi at de der her holder jo på å gå i 1000 knas, så jeg var litt redd for at de skulle liksom glidelåse ned og skulle gå i stykker når jeg var der. Så har jeg et backup-par. Om de andre skulle gå i stykker, så har jeg i hvert fall med de liksom med, men de jo egentlig alt for høye, de andre, men ja, jeg har det med, sånn just in case. Her så har jeg stevnegardina, og her har jeg også vannbøtter og mashbøtte. Egentlig så skulle jeg hatt en mashbøtte som var litt større, for den her jo ganske liten, men det funker sikkert. Og så har jeg med bøttekroker. Men jeg skal se om jeg finner en til sånn mashbøtte, eller eventuelt en større enn. Men ja, her så har jeg i øverste skuffen, så har jeg stevnegardina, og så har jeg strips, men de her jo bittesmå. Og så har jeg med tusj, jeg vet ikke hvorfor det, men sikkert det alltid greit å ha. Så har jeg med litt forskjellige stevne... Nei, hva heter det? Nummerlapper. For den her kan jeg jo feste på hodelaget når jeg leier og sånn. Og det her jo for å matche sjabrakkene.
Sånn rød sløyfe, jeg bruker heller ikke det. Og så oppi her så har jeg manstrikk. Ja, og så må jeg kjøpe flere strips og gaffateip og sånn. Her så har vi jo da alle bakkebelegg, bandasjeplater, hoppsprangbelegger, bandasjer til å ri på bakken med, og stallbandasjer. Eller man kan jo hoppe med de også, men jeg skal bruke de på bakken, det var det jeg mente. Her så har jeg hjelmen min, som er litt crusty, vest og 2 par med handsker. Og så har jeg, oppi her så har jeg børster, litt pussede ting, har med handsker til denne greia her. Svamp, showshine, pussegreier, ja, børster, hulltang, saks, og sånn kost for å skrubbe bøtter og sånn. Jeg føler at jeg har glemt alt, fordi jeg føler at det var så tomt. Men, oi, tea time. Jo, jeg føler liksom at jeg har glemt ganske mye, men jeg vet liksom ikke helt hva annet jeg skulle ha hatt med, altså sånn. Kommer sikkert på noe, men jeg har fått pakket det meste, eller sånn, de største og mest obvise tingene på en måte da. Og så er det sikkert noe mer, men det er jo bare mandag i dag som sagt, så jeg har jo hele i morgen, og vi skal ikke dra før sånn 2:30 eller noe. Eller jo, vi skal ikke dra før rundt 2, tror jeg. Dekken og sånn har jeg pakket der, og så har jeg skal ta med et regndekken også. Men det kan jeg gjøre etterpå. Gleder vi oss, da er jeg halvveis klar til å dra til Drammen. Jeg gleder meg ekstremt mye, og det skal bli så gøy og deilig å endelig dra på meeting eller overnattingsstemmen igjen. Det har vært så lenge siden. Så krysser vi fingrene for at det går bra, og at vi får noen fine runder. Krysser også fingrene for at jeg har med det jeg trenger. Stallen er fortsatt bomba, men det er også noe jeg tar litt og litt med tanke på sånn, ja, altså sånn, jeg holder jo på å ordne litt nå før vi drar, så det blir litt kaos, men det er mye lettere når liksom stevnskapet skal ikke stå, nå står jo stevnskapet i stallen, ikke sant? Det tar jo kjempemye plass. Det er i hvert fall det jeg hadde for i dag. Jeg håper og tror at jeg har pakket med det meste, og så satser vi på at Drammen blir suksess den gangen her også, og at vi får fine runder og sånne ting. Jeg legger også ut, eller jeg oppdaterer ganske mye på Instagram, så jeg kan skrive det på skjermen. Så hvis dere vil se video fra runden og litt sånn, og litt mer fra Drammen sånn med en gang, så må dere gjerne følge meg der, så legger jeg ut mye der også. Men så kommer det jo mest sannsynlig også vlogg og videoer fra Drammen på YouTube også. Vi snakkes i hvert fall i neste video, så må jeg si tusen takk for at du har sett på. Og så må du gjerne legge igjen en like eller en kommentar. Så snakkes vi i neste video. Ha det!